Halla. Jeg sitter bare og venter på, du vet, plattformen. Noen ganger så tar det så mye lang tid. Nei, jeg gjorde meg bort. Filmfrosk her, velkommen til en anmeldelse av Hullet, La Jolla, The Platform. Nei! Mistet han. Fuck. Ja, vi får bare gå igjen da. Yo! Filmfrosk her. Hullet, eller The Platform på engelsk, og El Hoyo på originalspråket, som spansk. Jeps, vi har en spansk film her. Hola, mi amigos, si señorita. Gracias, por favor. Lo siento, adios. Hullet regissert av Galder Gastelu Urrutia, og skrivet av David De Sola og Pedro Rivero. Og den på Netflix. Woop! Quarantine representen. En dude våkner opp i en merkelig celle, og en mystisk plattform involvert. Og hvis du ikke har sett filmen, så vil jeg ikke si mer, for jeg vil at du skal få samme opplevelsen som meg. Men hvis du trenger et lite push til å se filmen, så skal jeg si det lell. Så hold for øra hvis du ikke vil vite mer. Jeg sier det nå. Cella de bor på har et høl i midten. Der passerer en plattform en gang om dagen. En plattform full av mat. Og de cellene mange oppover hverandre, og den plattformen blir tommere og tommere jo lenger den kommer. Ok? Hullet La Jolla en av de mest originale filmer jeg har sett på ganske lenge. Originalitet ikke superviktig for meg, men jeg setter pris på det. Og veldig ofte jo plottet i filmer noe de aller fleste kunne tenkt ut ganske enkelt. Altså finne på selv da. Sånn, hva med en minnepinne med hemmelig informasjon som kommer på avveie? Og som noen spioner får taken. Dette ikke sånn. Hvorfor har ikke jeg tenkt på den ideen her før? Hæ? Hashtag skuffa. Det gjør at filmen rimelig uforutsigbar. Jeg visste aldri hva som skulle skje. Ikke at jeg pleier å prøve så hardt å forutse hva som skulle skje, men når det en mystisk film, så vandrer jo tankene fort. Og siden ideen original, så blir handlingen også litt original. Det må ikke være sånn, men det sånn her. For den her ikke så lett å sette i bås. Bortsett fra at det en slags thriller, sci-fi, skrekk, mysterie, film. Der du får greie på litt og litt. Ja, det ikke noe uvanlig akkurat, men du skjønner ikke helt hva som skjer da. Det ikke sånn at du sånn der In the year 2000, people are put in cells. Det ikke sånn liksom, det bare sånn BAM! Nå filmen startet. Figure it out, dummy! Jeg ingen stor filmtolker. Langt derifra. Jeg liker egentlig godt ting som ikke trenger å bli tolket. Så jeg kan egentlig ikke si hva den filmen her handler om på et sånn spirituelt plan. Eller hva den betyr. What does it all mean, Basil? Miniquiz, hvem sa det i hvilken film? Men det definitivt kommentarer her om menneskelig natur og systemer og styresett. Og på en virkelig kul måte. Men som sagt, jeg kan ikke si at jeg 100% sikkert skjønte filmen, hvis det helt tatt en fasit. Men akkurat her, for en gang skyld, så plager det meg ikke at det ligger litt i lufta. Og den plattformen og ting rundt den, hvordan den egentlig funker på en måte, blir ikke forklart, og det bare digget jeg. Det gir en sånn mystikk som du kan bare undre deg på. Hva det slags opplegg? Den har en litt ekkel, mystisk stemning, som jeg likte veldig godt, og som gjorde at jeg nøyt å se på. Og flere av karakterene ja, som jeg ofte sier, de har kvaliteter som gjør at jeg bare liker å se på dem, og høre på dem. Hvis du ikke tåler blod, så vær advart. Det blod, relativt fyldige mengder, og vold. Brutal vold. Hullet hensynsløs, brutal, mystisk og original. Jeg likte den skikkelig godt. La oss bare smekke Otterklubben medlemskap på den og bli ferdig med det. 8 av 10 til The Platform. Takk forresten til min patron Marius som tipset meg om den filmen her. Så, har du sett Hullet? Har du tenkt å se den? Har du drivet eyeballene på Netflix og så liksom, Hullet liksom. Skal sies at Hullet en litt rar titel. Filmen ligger på Netflix med både engelsk og spansk tale. Min smak at originaltale best med tekst. Men hvis du vil absolutt høre engelsk, så har du muligheten. Har du tenkt å se den? Tusen takk til mine herlige patrons som nå har fått sine avatarbilder. Håper dere ble fornøyd. Jeg ble egentlig ganske fornøyd selv. Du har nå sett en Filmfrosk-video. Hvis du likte det du så, finnes det masse mer. Husk å abonner, lik og del og kommenter. Så kan du se. Når den plattformen bare kommer tilbake.